Denne høsten så har KrF en veldig stor vervekampanje. Noe av styrken til KrF er at vi har over 30 000 medlemmer. 30 000 medlemmer som kjemper for de gode sakene, for et styrket menneskeverd, for større rettferdighet, for at de kristne verdiene skal spille en viktig rolle i vårt samfunn, og for å bekjempe fattigdom både Norge og internasjonalt. Vi trenger enda flere støttespillere for å bli sterkere i den kampen. Og derfor så er min utfordring, kan du nå utfordre familie, venner, bekjente til å bli med på KrF-laget? Ja, jeg tror det å få et spørsmål, ønsker du å bli med i KrF? Det oppleves positivt, samme hva en til slutt svarer. Så derfor så er mulighetene nå gode. En kan melde seg inn via KrF sine nettsider, via KrF sitt landskontor, via fylkeskontorene våre, eller ja, faktisk via SMS. Men jeg tror den beste kontakten, det er den personlige oppfordringen. Og nå har jeg en her på telefon, som jeg tenker jeg skal ringe, for jeg tror kanskje at han kan bli medlem i KrF. Hei, hei, det er Knut Arild. Du, jeg har et spørsmål til deg.